Mine yeah. bars treffer mannen, jeg er moonwalker. De snakker piss på at min ribbe, bitch, stop talking. I foreløp og lo, bitch, jeg spiste null kake. De lo av meg før, now they won't stop calling. Trondheim har jo alltid hatt sitt preg på seg at det var en skikkelig god studentby. Og det fikk jeg jo bekreftet. Det startet jo med et smell med fadderuka og... Det var opp mot flere ganger. Det var nekta inngang og måtte ta meg rundt det og hele pakka, men... Det er en av fordelene med å gå et jentestudie, at det, de aller fleste vakta, de hiver deg ikke bort hvis du kommer med fem jenter. Da er det liksom, da slipper du inn. Ja, så... Ja, festen den første uka, det var litt konserter, og... Det var mye sånn hjemmefester, husker jeg. Ulike steder i byen. Det ble for så vidt ganske grei guttastemning der. Jeg vil bare sitte first class. Da er det tidlig morgen på en tirsdag. Klokken er straks 10. Jeg har forelesning om 15 minutter. Og jeg har det fors i går. Hodebanki, for å si det sånn. Vi møtte fadderbarna i dag, og jeg er den eneste guttefadderen på Bjørnskinner. Så jeg får alle gutterungene. Og det høres jo veldig mye ut, men det var fem gutter. Jeg forventer at fadderbarna er med på ting, for det gjør... Det er en viktig del av studiet. Du blir kjent med klassen din. Fadderuke, to uker. Det tror jeg blir *** nice. Nå er det straks påmelding til åretur. Salt, eller altså linjeforeningen, har sånn årlig vintertur til Trysil eller Åre. Nå er det 3 minutter til påmeldingen blir sendt ut. Så nå skal jeg sette meg ned. Se, da klokka 4. Kom on. Der, lagt ut, lagt ut. Dette her er jo ekstrem. Det er jo snakk nå om at vi har et samarbeidsprosjekt med en skole i Kina. Så 5 studenter fra våres bioingeniør får dra dit. Jeg har jo søkt om å få lov å dra dit, så det har vært dritartig hvis jeg får lov å dra dit. Med tanke på sånn studietid og fritidstid, så føler jeg at det er en ganske jevn balanse. Om det så er jobb, eller om det er trening, eller andre aktiviteter med venner, så føler jeg at jeg alltid har tid til det. Det er litt annerledes akkurat nå i praksisperioder, for da må du ha veldig fokus akkurat på praksis. Men sånn utenom i praksisperioder så føler jeg at det er godt å være student på en måte. Du har god tid. Akkurat ferdig med fotballtrening. Og det er så f***ing kaldt. Det begynte å hagle ned på slutten. Nå ser jeg ikke så bra på kamera, men jeg er helt f***ing rød. Fy f***ing hvor godt det skal bli å dusje nå. Fy f***ing hvor godt det skal bli. Der. Da er det åretur, 18. til 21. januar. Let's go! Jeg blir jo litt revere med. Jeg spiller fotball, så jeg har vært litt uærlig med å ha fått en sånn der. Der er det. Det her, sånn her bruker jeg å si. Jeg tegnet Aru der selv. Jeg synes faktisk det ble ganske bra. Dette er cribben min. Det er god plass. Det er ganske stort. The big master room. Altså mitt rom, da. Her er det mye som skjer. Altså et tips til alle der ute. Skråtak. Jeg har skalla så utallig mange ganger. Og så har vi hullopp barn. Den er fin.
knøtt lite rom da, så jeg må... Det er liksom 8 kvadrat. Det er ikke noe... Det er jo ei 60-seng da, det er jeg dritfornøyd med. Kjøpte stativet på Finn, angrer ikke ett sekund på det, ass. Beveger TV-en hvor enn man vil. Jeg flytter den ut hvis jeg skal sitte der. Jeg har den i senga. Jeg har installert litt LED-lys, både bak her og under sengekanten. De kan jeg faktisk styre via telefonen. Skifte farger etter mood og stemning. Og nei, da må du jo på noe sånn knallrødt og hardt. Neida. Man må liksom være spesielt til at du kan dra til et sted og land med ting fremmed. Oh, this is me gone.